530 poeng. Roger Fossen 470. Og så fratrekkes de da et poeng fra tidligere sekunder. Først blir det ut fra Ronny Eriksen. Serie, mellomvoksen Trondhe. Hvis du får gjennom en norske time, så blir de belønnet virkelig. Nå har vi gjennom en neste måned. Nå Sveiting Johan på ryggen. Han skal ligge helt oppe på en første årene. Han skal faktisk øve litt grann foran Ronny Eriksen. Han på 32 sekunder, husker Ronny på rundt 30. Det er 28 igjen bakover. Fra 50 var vi ikke på 50 sekunder i doseringen. Ja, det er 45 akkurat likt. Nå ligger det likt de to. Husker Årsgjeld 1.07. Vi er på hele sekunder. Dommerne bruker 100 deler selvsagt. Regnes ut som et snitt av 3 klokker. Ja, det går senere nå med Sveitsen. Han klarer ikke Ronny Eriksen. Ja, Gæler gjør det. 1.05. Nei, det kan ikke gå. Det kan ikke gå, men det blir tett. 1.09 gjør vi. Her er det gang. Thomas Håvard. Han klapper til til Ronny Eriksen. Nerten av en bil som er ytterlig til å kjøpe seg. Her har han i dag til å gå. Og jeg vil se har jo han ligger faktisk betydelig foran Ronny Eriksen så langt, Thomas Håvard. Ligger 3 sekunder foran, helt uoffisielt. Husker tiden i doseringen, ca. 45 sekunder. Thomas Håvard, han har fått opp dampen. Her i doseringen har han drøyet litt grann, har gitt vekk noe tid igjen. Han har fortsatt et drøyt sekund foran. Men det er jo nå om å gjøre det. Det er her folk har lagt igjen litt tid tidligere. Det blir for omstendig, det går for sent. For vi ser hva Thomas klarer å få til. Han er ikke passert minutt enda. Det blir en ny bestetid om ikke alt går ad undan. Klarer ikke under minuttet. Men knuser Ronny Eriksen. 1.03 gjør vi Thomas Kovacs. 1.03. Mye raskere enn de andre førerne har vært. Og det er på plata her, han er fortsatt foran med ganske god margin. Her er det ute til å passe 1 minuttersgrensen. Ja, da gir han gått litt senere nå, kommer opp i senere. Ja da, jeg tror vi har første bil igjennom på under 1 minutt, for dette her, det går virkelig unna. Han passerer 45 sekunder der. 50, 51, 52, 53, 54, 55. Han er raskere enn jeg spådde. Han er raskere enn jeg spådde. For en
ligger posten på. 50. Nummer 2 i årets NM ledet etter dag 1. Her er det gang. Nei. Som slo rundt der. Det står fort for Lukas. Han er ferdig, tror jeg. Neida. Det går fortsatt. Nå gjelder det for Lukas å komme seg til mål nesten uansett tid. Felsetopper, Belsa. Nå er nær på under minuttet. Som sagt, dette er også en bil som egner seg i meget masse kjøretøy. Første fører på bilen, Thomas Borg, kjørt på 1-0 til. Det er det. Det er besatte. Og leder resten til banen. Det går. Det går virkelig unna. Ja, nå legger det igjen der. Det er sånne ting som man ofte taper litt tid på. Man klarer ikke å holde innre sammen ute. Ikke langt bak. Han ligger kanskje an til en 10 minutter. Det blir bare veldig bra det. For debut. Tor Erling Kristoffersen på hjemmebane. Ja da, har han hentet inn tid. Han har hentet inn noe tid. Skal han kunne gjøre det umulig da? Ja, han tar ikke beste tid, det tror jeg vi kan fastslå, men klarer han under minuttet? 52, 53, 54, 55, 56, 57, han er nesten der oppe! Lederen, han er nesten der oppe! 58 sekunder gjør vi Tor Erling Kristoffersen. Så kjenner litt på hvordan det er å sitte på en Formel 8-bil. Og i pausen så får nemlig en av dere muligheten. Og jeg har fått beskjed om at jeg skal velge det. Det er tømning. En av de farten helt inn til mål. 45, 46, 47, 48, 49, 50. Knuser beste tiden. Oi, oi, oi. 52 sekunder til Joakim Knudsen. Vi minner om besttiden på 52 sekunder. Han setter stor fart.
Det tar på dessverre litt tid på. Passerer 50 sekunder, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Det ble 57 sekunder og et eller annet på lista her. Det er tellende målkort. Nå er i gang. Dette er puttefram. Det putter ikke i det hele tatt. Å være tilbake igjen i førerstolen. Passerer Joakims tid der. Vi har et stykke igjen til mål. Helene Bråten. Den får med seg uhyre viktige poeng i dagens konkurranse. Gjennom på 1.11. 1.11 gjør vi Helene Bråten. Vi er en skikkelig applaustonken. Ja, det var... Der skiller vi de uansett. Vi ser hva Øyvind her vil så gjerne hente en film på hjemmebane. Men da må han holde stimen helt inn til mål. Nå legger han igjen noen sekunder. Nå går det vindsmål. 48, 49, 50, 50, 52, 53 sekunder på Kevin Kostner. Desidert raskest i familien. Desidert raskest i familien. Han er toppinnan. Her kommer Tom Egil. Vi må ha det, og man kan gjøre det. Egil Månes har bøtter og spann med Amori.
52, han setter beste tid på Egil Bornes. Han setter beste tid. Han får en lav 52. Her vil det grønne flagget. Her kommer Celine Grønnings forsøk. Celine. Ikke alltid prøver å se ut. Skal være enig. Nå har hun lagt igjen litt grann med tid i forhold til de aller beste. Fortsatt tid. Vi har på unge lovende Celine Grønning fra Trøndelag. Serien ligger spot on på minuttet til å ende opp på minuttet sånn cirka. 50 sekunder passeres der. 53, 54, 55, 56, 58, 59. Og hun tar minuttet. Hun er litt grann over. 1 minutt lang tid ved Celine Grønning. Vi har ikke et angrep på den aller kjappeste tiden, men absolutt akseptabel. Ja, skal jeg kanskje holde mine ord for gode. Nå har han virkelig fått opp farten i islendingen, og så går det voldsomt galt. Og det stopper helt opp, tar han seg videre. Han får rødt flagg. Nei, får ikke rødt flagg. Han er fortsatt i gang i islendingen. Han lå jo an til å klare en kjempetid, og så gjorde han noen voldsomme byks ut av doseringa, kom skjevt inn i LS-motor. Som er på en masse måter her litt bak, han ikke var helt der Celine lå. Celine skulle vente på 1 minutt blank. Vi ser da Sindre Storviken klarer. Ja, han ligger fortsatt cirka kapp med Celine. Det er de to det kommer til å stå mellom i tidsbanen i hvert fall. 53, 54, 55, 56. Han klarer ikke Celine Grønning-tid. 1 minutt passert. 1:03, 1:04. Sindre Storviken.